Because you know, put it on my hat. I'm just going to cover my eye ramp and go. What's that? For tripping, well, today in the temperature, then they go out and get up there. You think, get weird. Now we should do a happy storm now. Det er 800 watt nettopp i rommet der. Ellers er det også en plass der. Spise først og se hvordan det ser ut. Jeg tror jeg gjør det beste jeg kan nå. Du vil spise sour? Ja. Ja. Ja, Tobias er supercool, og han har fått ordentlig klepp seg, ordentlig fint. Jeg ser den er hardfød, de to små, og de er på lekt og på gyr rundt og hyler og gaper akkurat som vanlig normalt i dag. Ja, ja, ja. De fikk være med. De er litt hardfød, men de tenker ikke over ting så mye som de større gjør. Ja. Får vi litt mat. Ja. Men kavanaren ser bra ut.